Mine nye armbånd. Du har vært sånn armbånd, så kan du gå og kjøpe de på Temu. Takk. Thank you. Vil du ha kjøpe varer fra Temu, kan du ta og laste ned appen. Temu-appen. Du kan betale. Det er veldig enkelt å betale. Du kan blant annet betale med Vipps. Takk.